men her står det om galakser og verdensrommet og alt dette her. Hva tenker du om rom og tid? Wow, den er så stort spørsmål, så stilig. Jeg tenker som så, at hvis du er et udødelig vesen, hvis du er et individ som ikke har fysiske egenskaper, du er et individ, du er et synspunkt. Jeg er et synspunkt. Du innerst inne er et individ, du er et synspunkt, som tar bolig i en kropp, og som har et sinn. Dette synspunktet kan vi velge å kalle en sjel, en tetan, en ånd, hva som helst. Gitt at det ikke er fysisk, så betyr det at det fysiske kan ikke føde deg, fordi du ligger utenfor, eller utenfor påvirkning av det fysiske. Du kan komme inn og påvirke det fysiske. Det betyr at du alltid har levd. Du er utenfor tiden, du er utenfor rom, du er utenfor energi. Du tar bolig i det fysiske universet. Du er en skaper av det fysiske universet. Du er en skaper av det du ser rundt deg. Akkurat som jeg er en skaper av det jeg ser rundt meg. Det vil si at du alltid har eksistert. Du kommer aldri til å stryke med. Du kommer aldri til å dø som individ eller sjel. Det vil si at fra tidenes morgen, fra før universet ble skapt, så har du eksistert. Men jorden er bare 4,5 milliarder år gammel. Så det betyr at før jorden så må du ha funnet på et eller annet da også. Du kan jo svevet rundt som et synspunkt i universet, det kan du godt ha gjort. Men det kan like så godt hende at du har tatt bolig i en annen kropp. Men på jorden var det ikke kropper for så lenge siden. Det var ikke noe jord der engang. Så det betyr at du må ha tatt bolig i en kropp et annet sted. Så jeg er helt åpen for at det finnes liv andre steder, andre galakser, andre steder i universet. Intelligent liv. Noen vil jo høre på deg og si at han fyren er i hvert fall hjernevasket av disse scientologene. Ja, ikke sant? Jeg var åpen for dette her lenge før jeg møtte scientologi. Det var jeg. Jeg undersøkte litt rundt sånne ting som parapsykologi. Jeg var en liten sviptur innom kristendommen for å se om den kunne gi meg noe. Det er jo ting som er langt mer spinnvilt, sånn sett, i Bibelen enn det du leste nettopp fra scientologi, ikke sant? Så alle religioner har jo ting som folk vil se på som, herregud, det der er jo galskap. Mm. På et eller annet tidspunkt så ble det du opplevde i scientologikirka noe som du reagerte negativt på. Mm-hmm. Hva var det du reagerte på? Allerede fra starten av så var det jo ting som skurra. Og jeg pleier å sammenligne med at i begynnelsen så fikk jo jeg veldig mye ut av det. Kommunikasjonstrening og sånne ting gjorde at jeg følte at jeg plutselig kunne sjekke opp en dame da. Ikke sant? Det ble mer sosial. Ja, ja, det var en umulighet for meg å stå foran en forsamling og snakke før jeg gjorde disse øvelsene. Så jeg opplevde så mye positivt, men så var det ting som skurra. Det var så mye i begynnelsen. Så hvis jeg tar det og trekker fra så mye som skurra, så er jeg fremdeles på en veldig solid pluss. Og etter hvert så fikk jeg mer og mer utbytte av det, men samtidig var det mer og mer som skurra. Så jeg trakk fra også mer, men allikevel så var det en solid pluss. Jeg opplevde en del sånn, det jeg vil kalle lokal galskap, sånn som i Oslo og i København, som er det europeiske hovedkvarteret, så var det en del rare ting som skjedde. Jeg ble spyttet i ansiktet av en høytstående i hierarkiet. Jeg har blitt skreket til, jeg har blitt kalt de utroligste ting, skjellsord som du knapt kunne finne i en ordbok. Men så klarte jeg da i mitt sinn å forklare bort, eller rettferdiggjøre dette, ved å si at de er sikkert så lavt i scientologiens spirituelle utvikling, at det er derfor. Hadde de kommet høyere, hadde de vært kanskje ledere på de internasjonale hovedkvarteret, så hadde de oppført seg helt annerledes. Og så raknet jo fullstendig den illusjonen når jeg møtte lederen for scientologikirken i 2006. Ja, for du har vært i hovedkvarteret i USA, og du har vært på dette cruiseskipet der. Ja, det var der jeg møtte han da, på det cruiseskipet. Ja. For da var alle de som har kommet lengst i scientologikirken, alle otterne, blir hvert år, hver sommer, kalt inn til å bli med på dette maiden voyage. Mm. Det er bursdagen for sjøsettingen av skipet. Og der kommer det en 300-400 otterne, og der er da David Miscavige og holder taler og et svært event som blir da vist over hele verden ved hjelp av video senere. Og Miscavige, det er den øverste lederen? Det er lederen, ja. David Miscavige. Han var forloveren til Tom Cruise i Katie Holm-bryllupet. For Tom Cruise, da. Mm. Og da jeg møtte han, så skjønte jeg at det er ikke sånn at du kommer på toppen og så er det harmonisk. Altså, fyren er minst like sprø som det jeg hadde opplevd her i Oslo og i København. Mm. Og det har jo versert rykte om voldsbruk og maktovergrep og sånn. Har du fått bekreftet det at toppledningen internasjonalt driver med det?
Jeg har ikke sett det personlig, men jeg har sett arr fra det jeg vil kalle tortur, som jeg har sett på kropp til en person, som umulig kan ha vært noe særlig annet enn det han beskrev det som. Hva beskrev han det som? Han beskrev det som at han måtte krabbe på et gulvteppe, alle det vi har her, sånn nylon-type teppe, i timesvis rundt et bord. Og så får han da en type sår på knærne, som du kan ha sett har gått infeksjon i, og det har vært ubehandlet over ganske lang tid. Når du ser sånne ting, så... Ja, det føyer seg inn i en rekke av indisier fra mitt synspunkt, hvor det har vært mye voldsbruk, mental, verbal voldsbruk, til det punktet hvor noen spytter deg i ansiktet. Jeg har også hørt mange andre historier av folk jeg stoler på, som har opplevd å bli slått. Det har jeg. Mm. Og det medførte at du rett og slett da braut med scientologer? Ja, når jeg møtte David Miscavige, og hele min illusion om at det er bra på toppen, når den ble ødelagt, så ble den akkumulerte gromse bakover. Det viste seg at det kan jeg ikke rettferdiggjøre. Jeg kan ikke feie det under et teppe. Det er ikke mulig å bare glemme det. Det er reelt. Og det vi ser lokalt, det er et symptom på at det starter på toppen, og det renner ned den mentaliteten, den kulturen, av at målet helliger middelet. Og i dette tilfellet så er det ganske brutalt, ja. Og det at du bryter med scientologene, det betyr at du er en undertrykkende person? Ja, for i scientologilæren så står det at hvis man går ut og sier at jeg vil ikke være medlem av scientologikirken lenger, hvis du sier det offentlig, så er det en undertrykkende handling. Og det betyr at du kan risikere å bli erklært undertrykkende, hvilket jeg og min kone ble. Fordi jeg gikk ut og sa det offentlig, så er det sendt ut et sånt skriv, et gult papir, hvor det står at Geir og min kone er erklært undertrykkende personer, sendt ut i alle organisasjoner, scientologiorganisasjoner i hele verden, hengt opp på public notice board. Jeg skal gjerne se det stå seg i retten igjen i en jurysak. Det som er det store spørsmålet for meg når jeg går inn i hva scientologien har stått for og hva du har gått igjennom, det er at det virker som om man gir avkall på det fysiske og det virkelige og det vi kan se, og erstatter det med en slags virkelighetsoppfatning som er vanskelig for vanlige folk å begripe. Interessant. Ja, hva vil du ha svar? Men dette glasset med vatten her da, finnes det? Ja, visst finnes det. Det gjør det. Akkurat som alt annet vi ser finnes. Men det er sånn du stiller spørsmål, finnes det, så er det jo. Ja, og mitt svar på det er det finnes fordi vi er enige om at det finnes. Fordi vi er enige om det? Ja. Men jeg mener det finnes ikke da. Jo, det finnes fordi vi er enige om det. Og da er ikke vi enige om det lenger. Nei, fordi du ikke egentlig tror på at det ikke finnes. Poenget er at det der i vitenskapen så snakker man om real world out there, R-W-O-T. Og tror man på the real world out there, altså at denne universet eksisterer uten noen individer som observerer det, eller tror man ikke det? Tror du på Gud? Ja, fordi jeg tror vi alle egentlig er Gud. Jeg tror alle har potensialet av Gud, og jeg tror summen av oss på en måte kan sies å være Gud. Jeg tror ikke på Gud som en skjeggete mann på en sky et sted, nei. Ikke den formen, ikke den kristne Gud, sånn som de fremstiller. Men jeg kan forstå kristendommen på en litt annen måte, hvis man ser det i en kontekst som jeg nettopp sa, at alle er vi potensial av Gud. Så du er litt Gud? Du også. Takk for at jeg fikk snakke med deg. Hjertelig takk for at jeg fikk komme. I Norge har vi religionsfridom. Den som vil underkaste seg det kyrkesamfunnet som Geir Isene var medlem av, er i sin fulle rett til det. Den som vil la seg hjernevaske og økonomisk rundlure, bli trakassert av truende leiere, har også rett til det. Men en har også lov til å tenke selv, og være kritisk og på vakt mot hersketeknikker og manipulering. Jeg tror det blir lettere å være kritisk når folk som Geir Isene forteller hva de har opplevd på innsida. God natt. Hank Moody er endelig tilbake. Vi drar i gang.